Du kan lesa 2 vers her beint. Det sier såleis, hjertatikkara øttest ikke. Jesus sier ikke ordene, hjertatikkara øttest ikke. Tid tryggva god, tryggva og med vi. Og i huset færis munns nekver bosteier, vær det så hei sagt ikon det, så jeg færre bostor, jeg gjerra til kon sted til reier, og ta og jeg færre bostor, og hei gjørst til kon sted til reier, kom jeg atter, og tætje til kon til mun, så eisen tid skulle være her, som er. Jeg har sin der øtta, disse vikene. Styrte 4 noen tingene. Og fantastisk å komme ned av vers som vi just leser. Øttes ikke. Eller hjertatikker øttes ikke. Ofta være kjenslene forbundna ved hjärsta i Bibeln. Och det är nöjen i eisne. Så det som Herren kommer inn, og han sier ikke øttast, ikke være bensjen, ikke stura, ikke leta ting som du ikke har kontroll av, styra til en kjenslen. Men kvile heldre ut hva jeg har sagt i min norre om at du ikke skal øttast, ikke leta kjenslene for å stavet der, så la seg at du teker og rasjonelle avgjerer, og som kan være kostnar mye bei for te og tryne. Og så sier han i huset fær som en nekker bosteier, hva det så har jeg sagt ikke om det. Og så det her, tog jeg færre bostor av gjør det en sted til reier. Og ta og jeg færre bostor, og jeg har gjort det en sted til reier, kom jeg atter og tætje det til mun, så eisen tid skulle være her som er. Da jeg leser det her, så får jeg mine tankar beint atter til badnaarene til meg. Glem mange av det hvordan hodtidgen var som smadronger ta i papen min, og nekver av sånne her ensko vidjande talaren vidja i fyrjon, og der så det ofte heima tjokken ved køksbordet eller ved ståbordet, og tås av om herrens atterkom. Og jeg minnes hvordan jeg øtles her i mennesko korsten lå ut av båren, og vi øtles møvelen innviklet om pylen som peika av når Jesus måtte for å komme atter og trångtene og tusenar rutjer, og øtles tingene her har hodtidgen med seg når det var smadronker. Og så han så Arne har det ikke vært tås om det. Her er satt å komme. Og jeg hadde ikke vi tror det som Anna i sin myndtak nå, og det at vi er så opptidende av det materielle. Vi er så opptidende av å investere i det som er her, og at skåla under okken, og at bygge okken et navn, og alt det tingene, som om at vi skulle være her alltid. Og Bibelen minner okken atter og at vi er bare feramenn, ferafolk, og i jøkken hendan heim. Og akkurat tog her er utrolig avmarska. Og Jesus sier at det er for å komme etter tikkene. Og alt det som vi røyner er bygja, og røyner er gjerra, og røyner er at vinne okken, for en det å få en enda. Og då er det viktig at gjøre det som vi gjør så vel som vi kunne. Men alle tøyene vi mente at det er veldig kjøttslått. Kjøttlivsteg. Det som er så fantastisk ved Bibelen det er at han gjør oss som luttler åpninger av noen vinduer som
gjør noen lyd i innleden og i hvordan fremtiden ser ut. For at ikke åkken, for at trøste åkken, for at holde åkken oppe tar vi med samme måte, og for at trøste åkken tar vi kjølsøken. Og Paulus brukar flere vers i Thessalonikerbrevet, 4 Thessalonikerbrevet 4, om hvordan det verer da Jesus kommer atter. Tid. Jesus kommer atter. Amen. Tøyen her vil kjøtt lio. Det vil kjøtt i steg. Antal dødja vid, og boje opprestna til at vi vil tisen heim, eller vi vil tisen heim, og i ene nu tar vi der arbeids, eller tar vi der, og hver vi enn og vi vil være rikt heim og i dørtene, at vi er sammen med herren. For alt som her, ta fanar og tyttningene av at suttja Jesus anlit til anlit. Til okra framtøy. Og Paulus ser dette evne så mye tyttningar mye at han sier at jeg vil ikke brøve at det skal være ovitende om disse tingene. Og i Thessalonika var trobeleisen han at Paulus har ikke undervist og det nekv om at Jesus færa kom atter ansett du etter hvordan ditt arbeid, hvordan ditt liv, hvordan ditt og hvordan det i for mennesken til at en dag skulle søke Jesus anlitt til anlitt. Men så dødja folk. Og flere folk dødja, og spørningen blir, ja, men skulle Jesus komme atter? Hva vi hjemme så langt og deg, og hva er alt hjemme? Og Paulus sier til deg, jeg vil ikke at de skulle være avvidende om etter. Paulus sier til vi åkken eisene. Jeg vil ikke at de skulle være avvidende om at Jesus fyrir komme atter. Hvordan det er ved timene sånne det. Ofte bruker Bibelen, altså myndatallene, å sove om folk som deg. For at de skulle ikke syrja som henne og i ånga vogn eie. Tøy så satt som vi tryggva at Jesus støye og reis opp atter, som et søvelet fakta, som dokumentera så vel og så nekka for bedre enn nekka anna søvelet atter dokumentera. Jesu deie og Jesu oppreisen dokumentera. Så skal God eisene, så visst som Jesus støye og reis opp atter, så skal God eisene vi Jesus leia teg som sånne de tryggvande som deg. Fram sammen vi honom. Det Jesus skal teka syne heim til feiren en dag. Det sier vi tikkun fra året herrens. At vi og livet som vi etter til komme herrens skulle altså ikke komme undan heimen og i sånne Og så, for han tar seg om hvordan jeg kommer herrens for å genga fire. Og Paulus sier her på en Herren skal sjølver komme nyer av himmelen. Ikke fantastisk? Kongelige personer av heimen døven og akkurat døven eisene sender ofte ombudsfolk fyrir seg at gjøre forskjellige ørender og det tror jeg at strøy oss for nekvi det praktiske av innsamlingen og sånn. Paulus sier forresten kongen og herrene skal sjølver ta initiativet til å gjøre seg klaren å komme og ta sin dyrebære flokk heim til sin sjølvan. Han skal sjølver komme nyer av himmelen ved veldesråpe. Jeg vet ikke hvordan det er. Men jeg vet bare at de som hører Jesus til skulle tann dagen og i egen egna brakte høyre et råp som rødt Jesus som vi en dag skulle høyre ved akkurat øyren. Vi rødt iverangels, Gabriel, Mikael, omkring heimen og engelen, sikkert annars på engler, Bibelen pura grei om engler. En engler en verlig skapning som Gud har skapt, som akkurat tjenere, og som tjenere Guds, og en dag skulle de komme vi honom, at heka samkommende heim, og lure Guds. Jeg elsker hatt her til at det sier meg at instrument i himmelen. Lura, jeg vet ikke om for godt det men
Men det är mynden av att det är faktiskt en militär mynd om att romerske herren han är lurat han kallar i hermen när komma samlast och så en annan lur tar det skulle ge så klara för marschera stä och tre luren tar det som marschera stä och hade luren som lovar ta och det är signal om att nu är tøycha herren samkommande brorarna är komma hem är marschera hem. Og så sier han hvordan det henter. Og de som de er i Kristus skulle først ryse opp, så gjerne skulle vi i livet som etter er å være rikt borster i skutsen og sammen med heimen og møte Herren her. Vi gjør når han det er en oppreisning. En dag skulle de som de er å ryse opp fra henne de, ur grøven, ur sjønnen, og at han støvn, hva det er, omgang de er funnet atter, etter er å gjøre, og vi vet hva det er. Og vi vet vel, brent bilokus, så upplöses likhamme och allt det forskjelliga och ångspyr. Hvordan kan hatta lika som vi lagt att göra här som upplöses och så växer det och så fer det och sprätter ut och sådana. Och Sverige är inte annars för men vi är bara att Gud ska samla allt samman en dag. Och han ska rysa sitt folk uppåt från hindejon. Och han ska samla detta sammanlatter och geva okon ui einon nu ett dördagjört likam. Og så skulle de som enn liva, og Paulus råkner vi at det er for å komme et atter, og i svinn her tøy. Og jeg råkner for å komme min her tøy. Så skulle vi og i enn liva, samarbeid heim, og etter alt og i en nu, og i en egna prakti, og i en atome. Det var risen opp, og så skulle vi samarbeid heim, være tidsen opp igjen, av hese gjør. Jeg møter honom som kommer nyer, og teker okken opp. Og så stender at vi var rikt borster i skutsen og sammen med heimen at møte herren i luften. Det er fantastisk. Who cares about den nødvendigste bilen? Eller iPhone-ene? Eller teltene? Eller firmaet? Eller hva det som skal være? Da vi sødja anledd i honom, som kongarna og herren. Så møte honom, at året møte er særligt år. Det er ikke bare at vi møtes, og så hei, det er særligt år, det er et møte som har fyrreiket seg til. En kongalig vitjan, for jeg vet få i augustmåned. Jeg har ikke spalt for drottningen selv, da hun har vært i fargen. Og jeg skal love deg for at jeg får ikke bare i tufflon og i cowboybuksen og i en utstøttende cowboyjakka vi får gotten i hånd til å spille for drottningene. Jeg sier det for at har vært på plass og at jeg var i min fineste beste stase og at vi min instrument til å spalte for henne var så velvanter og i så god form som jeg kunne være. Så jeg sier at min framførste for drottningen var så god som hun kunne til at den var en særlig gestor. Hatt det her året som vi har brukt å møte herren i luftene. Jeg vet akkurat livsstyler er en sluker. Jeg vet at en dag for et møte at være. En dag for å hitte Jesus. Og jeg fyrreiker med. I livet så leser at jeg fyrreiker til at ikke bare møte noen slångjande, men å møte noen reiner, ektaver, velfyrreikaver. Jeg møter honom anlit til anlit. Og så stender, og så skulle vi alltid være sammen vi honom. Ikke fantastisk? Alt de som er foran undan okken, alt de som vi sakna. Så langt vi er her, skulle vi sutja. Jeg glemmer så jeg på min natt. Jeg vet ikke hva. Jeg vet ikke om jeg får tøy til det. Det er Jesus vi er her. Og han er den første vi sutja. Kjenner det Joni Eriksson Tada, som 16 år gammel kava er og smekka i høyt og i lamma resten av løyven og har sitt i rullestol og lukket seg han ta. Lukket som en blinder køyrer. Så minnes hun sier en affær, onkel spurte henne, det er ikke bare vilja stå på jordas ruttelsålen.
Hon säger att det vill jag en tog, men jag kommer här till kvar rullstolen är min största sikning i livet. Och jag vet att min första spår tar jag ena för kan gänga att jag kommer hem vara att renna emot honom som gav mig liv. Jesus. Och vi slår alltid samman vid honom. Och så säger han att ända tröstet har kvar annan vid hästen år. Tröstet kvar annan vid hästen år. Året trösta betyder det samma år som att stola, att etcha, faktiskt att bära. Jag har inte fortalt det så söna för att det var en möte för samfundsmöten i Hennere, Annapp. Och det var ta och ta länka trappan var häsmena hötterna och man har vötlen den gamla. Det var så länk trappa upp ett trätrappa. Och det var isfört här kvällte. Och jag får gänga ner trappan där och jag skulle tala och ville vara gåar tog. Mitt i trappen så känner jag äldre kvinna. Och hon tvoj helde sig till att hon är via detta i isen. Och jag kommer gängande nog kött. Og utan att se ett år så tät ju om henne, lite henne upp och ganska alla vägen upp på platten vid henne. Till att trösta. Jag vet inte hur trösta hon följde sig till lötena. Men lösen är att möjliga kunde hon detta och gloja och bråta sig sunter. Så var det en tröst. Och hon huggde på mig när vi kom upp. Och hon kände mig. Han sa att jag var det till. Tacka i fyra och men till att ta ankor inte orskar att komma vid hans li eller hennes li och tagga om och stia under och hjälpa dem fram. Det är det som det betyder. Att ta vi döttast, ta vi der benchen, ta vi der motlace, ta vi inte vidare kan vi skulle göra, ta i livet ser så ut att vi inte vita. Ta i det vi tar bröder och systrar. Vit familjen här. Vi kommer in i livet och kornören. Vi korsar det bara några få affärer. Kanske det bara ena affär först. Men vi kommer in och det som vi säger är att det som vi gör till lötena stod dem. Hjälpte mig. Så att jag kan fota mig åter. Och så gänga självor. Vi är. Och vi först är det han som ber i ånder. Men vi har må uppleva bäge att bära och ägstna att vara borren. Det är det som det betyder att trösta på annan. Och tid ska ända nu. Detta har vi gerande stegen till att kunna göra. Jag ska bara läsa några verser som är i samma kontext. Och faktiskt är det åren dessa versen som just har lyst. Och detta är ljósen av Herrens antokommer. Jag vill ända visa här. Hvordan liva är och to och gerande steg, ger okkar arbeid som väl som vi kunde och investera och köpa och sälja och liva och allt det här som vi gör. Hvordan gör vi det här rätt? Hvordan gör vi det så väl som möjligt? Det gör vi tog att alla tog har till för eja som en tryggvande. Det är inte värande. Og det enda er at det er unga tøtning langer til jeg skal komme hjem. Og det som vi investerer i her, vil vi investere i rydtjegods, først og fremst. Så sier han i vers 9, jeg skal bare lese versene. Vers 9 sier han, om prøver kærleikan nøydes tikkun ikke at skriva vi til tikkara. Tog til dere sjølve lærere av gode at elska hver annan. Så, hatt er ett av urslutene. Jeg vil se dem 4, og i ljósen av Jesus som retter, at elska mine brøver og systrar så vel som jeg kan, så langt som jeg er her. Og til kjære til vi, mot ødelen brøveren i Makedonia. Men vid amen at ikkon brøver, jeg kan gå enda mer fram og i tog. Så la dere bli bedre og bedre og bedre ved hver annan. Ikke som vi først var trøtt av kvarnøren. Ja, det kan være tog vi trøtt av kvarnøren. Men understrømmeren i en sankomme om et lakken er vera, er vi elsker hver annan. Og vi blir bedre og bedre ved hver annan som brøver og søstre. Og så sier han i vers 11, og jeg sette ærotikkere i at livet stittler, og ansak for etter sin egna, og arbeidet
vi hånden hon. Det viktig. Det er som at jeg sier, Jesus for å komme atter, så gjør jeg bare ikke, så gjør jeg bare livet. Nei. Vi arbeider til fullmer, og vi gjør det arbeid som vi gjør så vel som vi kunne. Vi hånden tikkere. Så leis, som vi søtte vi tikkene. Så tid kunne vise heimen utenfor dere, samlige nætbord og ånken trønja til. Vi gjør når det ikke være avhengig av øren. Det er det her som er av munnen arbeid, og det er det som er av munnen, og det som er avbyrd, og det som er kattlet over tid i løyvenen. Så vel som vi kan, inntil Jesus kommer etter. Og det kan være i det. Luther, han sier, du skal leva som om at Jesus stod i jar, reis opp i det, og kommer etter i morgen. Mamma Billy Graham, hver morgen da hun vakna i, så kørte hun gardiner fra i sover, og sier, kanskje det. Og hver kveld da hun leser sova, kørte gardiner 4, og sier, kanskje og i natt. Og til en god måte, at livet og andre liv og på. Slutt be sammen. Takk, Herre Jesus, for at du hesa vikene mente meg å ikke døttast. Og ikke styra. Ikke livast. Takk for at du løyver mer livast. At du løyver mer døttast. Og styra. Takk for at du ikke slars med fingrene for det. Men jeg takk for at du kommer inn på en særlig måte, og du minner meg av at du ikke har glemt meg. At du ikke har kastet meg bort. Og takk, Herre Jesus, for det, at en dag så skal du komme etter. Og vi skal være rikt bort igjen ur hesen løyvenen inn i et nytt liv. Jeg synes at det er annerledes til annerledes. Ta i minnene som vi har haft i det, ikke være langer til jeg vet. Skoa inn i tunne ei. Så ikke det mersene i tunne hånden og foten og i tunne søye. Som er en evig anmenning om hva du gjør det for med av Golgata. Og jeg ber her om jeg vet hesa vikene og kvande og i okkar arbeid, i okkar familielivet, i okkar sosiale livet, i okkar samkommelivet. Lære at elska mer og mer. Og velja at gjerer som er elskande gjerer mot hver nær. Takk for at vi kan trøste hver annan hvis noe og litt av hver annan og være litt. Hjelp oss å gjøre arbeid vel her som du setter oss arbeid. Gjøre oss arbeid til løyter. Så vi kunne være vittnesbordere for andre som ennå ikke kjenner til. Og kanskje oss ætbordere, maten vi er på til arbeids, eller i sosial omkresen, skaper en tosta, så at de som ennå ikke kjenner til, at leita til tøyen. Hjelp mer hesa vikene livet så. Og hjelp meg hvem det er minnast. At du kommer etter. Og i Jesu navn. Amen. Amen. Takk for det. Ha en fantastisk vik.